Yeah. Uh-huh. Yo, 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 yo. What? Shit. Ok. Vi er tilbake. Vi er tilbake. Sjekk ut det. Kom igjen. What? Det går ned i Ukraina og Polen, der chicksen i ferd med å ta av seg jorden. 9. juni i Warszawa, må du sprette en kava. Sitter du på nær, så må du laste ned Java. Og da er det konkurransetid, RB Vegard har gjort sin flid. En tips som får deg ut av kontroll. En tips til å le en fest, nå må vi skape deg litt blæst. Antall dette sture solen får, det blir vel 12. Tippetogene står på perrongen, klart til avreise i retning øst. Da må du bare finne fram den jævla kupongen og tippe som om du er i Vegas. Og lever det til han Vegard. Vegard er en bartender. Han vil ha dine EM-tips, EM-tips. Plukk en vinner og få et kick. Plukk en vinner og få et kick. Plukk en vinner og få et kick. Ja, EM-tips, EM-tips. Plukk en vinner og få et kick. Plukk en vinner og få et kick. Plukk en vinner og få et kick. Tips så bra at RB Vegard twittrer det. Hvis ikke så forvitrer det. EM-tips for at du sitter, gjør at du får deg litt fitte. Tips så bra at det havner på Twitter. Slepp ut av et gitter, hiv ut konfetti og litt glitter, som om du var han Grantlet Bitter. Nå er det faktisk EM-tips. Du skal ikke ta på noen slips. Finn heller dame fast med strips og har om noen juicy små rips. Ja, we out. Fuck off! Fuck off, EM-tips, alle de fuckings fuck-konkurransene. Det er nok nå. Fuck off!